Da tok en store slem, nå var det lurt å være i god form. Tydeligvis, inn på andre plass her, 3,5 poeng bak Kornilov. Sabirjan Mominov nå, han er fra Kazakhstan. Det blir kort her på Mominov. Ikke første gang heller, 101 meter. Her gjør du jo litt de klassiske feilene, røsk overkroppen veldig, kommer ut, veldig vertikalt og full brems. Jo mer oppreist man står på oppkanten, jo mer fanger du vinden da. 90 km i timen, da er det ganske stort vindfang å stå helt oppreist. Da synker hastigheten.